Passare. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag vet jeg ikke helt hva vi skal gjøre. Warren! Ei, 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 ikke løpet i veien da, lille. Grunnen til at det ikke har kommet så mange videoer nå i det siste, er fordi den adapteren som går fra GoPro'en til mikrofonen som jeg har inne i hjelmen, den ble ødelagt. Så jeg måtte bestille en ny, og det tok noen dager. Og den kom i går. Så i dag er jeg glad. Og enda en grunn til at det ikke kom video er fordi det har regnet hver eneste dag. De siste 10 dagene eller noe sånt, jeg vet ikke. Også en annen grunn til at det ikke kommer like mange videoer som før, er fordi skolen har jo startet, og da får jeg på en måte ikke så veldig mye tid til å filme. Pluss at jeg har vært syk sånn snart en uke nå, som dere sikkert hører, jeg vet ikke. Men jeg kjører for det da. Og endelig i dag så kom faktisk sola. Det er lenge siden. Så da tenkte jeg at ja, så kom den der adapteren som jeg snakket om i sted, den kom i posten i går. Så i dag var jo perfekt dag til å filme eller noe sånt. Ja. Og det begynner jo å bli kaldt ute nå. Og til dere som tror at jeg ikke kommer til å legge ut noen videoer når vinteren kommer og sånn, da tok dere feil, fordi jeg har masse planer. Men jeg er syk! Og som dere sikkert så i starten av videoen, så har jeg fått meg en liten intro. Jeg tenkte at det burde jeg ha. Så da ble det intro. Makan til hva denne gutten klarer å få til. Dæven. Corvette. Den skulle jeg likte å ha hatt, ass. Til neste år så tenker jeg å ta mellomtunglappen. Først skal jeg ta bil da. Jeg tviler svært på at det blir noen videoer fra at jeg kjører bil. Men mellomtung, det... Oi faen, har du dritt i veien? Ja, mellomtung, det har jeg veldig lyst til. Jeg vet ikke helt hvilken sykkel jeg skal ha da. Det er litt vanskelig, men mellomtung, det er ganske sikker på at det blir det. Halla! Hei da! Flere av dere som ser på denne videoen nå lurer vel på hva dette er for noe. Det er bare en liten nøkkelring. Ball av noe slag. Den er litt kul. Jeg satt og tenkte litt i går, og lurte på litt på hva jeg skal... Om det er noe mer jeg kan legge ut, i stedet for bare å kjøre rundt. Så kom jeg på at jeg kan faktisk ha en sånn der Q&A, hvor dere stiller spørsmål, og så svarer jeg dem. Jeg vet ikke helt hvordan den videoen kommer til å bli, men det blir helt sikkert gøy. Jeg vet ikke, altså. Kommer han på spørsmålet da? Hvis det er noen morsomme spørsmål, så blir det sikkert en morsom video. Så hvis du lurer på noe, eller har et morsomt spørsmål, eller jeg vet ikke helt, ja. Så jeg bare kommenterer det under. Så lager jeg sikkert en video en gang av det. Oi, oi, oi. Barnevogn. Da bare triller vi forbi. Vær rolig. Se, jeg er snill gutt, jeg vet du. Åh, skal jeg vise dere noe kult?
kult. 20 minutes later. Kan du slutte å følge etter meg? Nei, men det var i vann. Jeg håper dere likte denne lille videoen. Og jeg beklager hvis det mange videoer av katten min. Men jeg hadde ikke noe mer å filme i dag, så det var fordi det begynte å regne ute. Ja, ikke sant? Enig med meg, du lille kattepus. Da snakkes vi i neste video.